Det er få andre steder hvor du er omgitt av så mye sykdom og smitte som på sykehuset. Heldigvis er vi mange som passer på at vondt ikke blir verre. Våre renholdsoperatører har inngående kunnskap om hva som skal til for å skape et sunt og rent innemiljø. Vi fjerner det du ser og det du ikke ser, og vi vet akkurat hvilke midler som er rett medisin for å bekjempe smuss og bakterier. Det ligger i luften, sier vi, og det gjelder også smitte. Vår driftsleder er derfor nøye med daglig kontroll av ventilasjon og andre tekniske anlegg. Ren og frisk luft og et godt inneklima er avgjørende for at pasientene skal bli bedre og at ansatte skal føle seg vel. For en trygg pasientbehandling er det mange ting som må være på stell. Vann og strøm, lys og varme, alt må være sikkert og stabilt. Byggingeniøren kjenner bygget ut og inn og sørger for nødvendig vedlikehold. For alle er vi opptatt av minst mulig risiko og størst mulig trygghet for pasienten. Vi er mange yrkesgrupper med bred kompetanse, og vi er alle uunnværlige.